kan vi ønske hjertelig velkommen til nok et webinar i regi av enheten FIX ved Universitetet i Oslo. Jeg heter Bjørn Bolstad, jobber som seniorrådgiver i denne enheten. Og i dag det et høyaktuelt tema vi tar opp, nemlig eksamen. Vi stiller spørsmålet fornying av eksamen i skolen. Hva skjer? Først noen korte praktiske informasjoner. I løpet av dette webinaret så møter dere ulike bidragsytere fra både praksis og forskning og også fra utdanningsdirektoratet. Dere vil ha muligheten til å stille noen spørsmål og noen kommentarer underveis, og det kan du gjøre på to måter, enten ved å skrive det i chatten eller det som heter Q&A. Vi skal prøve å svare ut spørsmål i løpet av webinaret, og hvis det mange spørsmål som ligner på hverandre, så slår vi dem naturlig nok sammen. Det finnes en mulighet for å løfte hånda her, eller raise hand. Den har vi i liten grad mulighet til å følge opp. I dette webinaret vil du møte to lærere i videregående skole, Lise Ringstad og Maria Folkedal. Du vil møte en som inntil ganske nylig jobbet som skoleleder, nemlig Hege Sølberg Nilsen. Du vil møte en divisjonsdirektør i utdanningsdirektoratet, nemlig Sissel Schillinghaug. Og du vil møte en utdanningsforsker som har jobbet med vurdering, nemlig Lise Wikan Sandvik, som professor ved NTNU i Trondheim. Dere vil møte dem i bildet etter hvert som de dukker opp. Men litt om bakgrunnen for den samtalen vi skal ha i dag, for jeg håper at det blir en samtale. Poenget egentlig ikke at den ene parten skal ha rett eller den andre skal ha feil, men vi skal bli klokere om dette med eksamen. Utgangspunktet vårt for dette webinaret eksamen som sådan og i langt siktemål. Nå for tiden går det en debatt om hvorvidt man bør gjennomføre eksamen våren 2022, eller om man bør kutte det ut. Dette spørsmålet har ikke vært det primære spørsmålet vårt for dette webinaret. Vi vet at spørsmålet aktuelt, og det kan være at noen av bidragsyterne berører dette, men webinaret har ikke som målsetning å drøfte dette spørsmålet. Vi ønsker derimot å se enda lenger fram og se på eksamen, hvordan den er og hvordan den bør være. Og det særlig to andre forhold som ligger som et bakteppe for den samtalen vi skal ha i dag. Og det ene er, som dere selvfølgelig kjenner til, i Norge fikk vi en ny nasjonal læreplan gjeldende fra 1. august 2020. Og da ligger det på en måte et spørsmål bak når vi har denne læreplanen. Hvordan skal da systemer knyttet til eksamensordninger være, og hvordan skal det legges opp? Det andre bakteppet er at det var en offentlig oppnevnt ekspertutvalg, kalt eksamensgruppa, som var bedt om å gi anbefalinger om eksamen. De leverte sin innstilling i mars 2020, og dere vet jo alle sammen at det var noe helt annet som skjedde i mars 2020 enn at man begynte å tenke på eksamen. Men denne eksamensgruppa har gitt et bred vurdering av eksamen i norsk skole, altså i grunnutdanningen opp til og med videregående skole. Og de har både sett på hva kjennetegner eksamen, hva er særtrekkende ved eksamen, og så har de gitt noen anbefalinger om eksamen. Og blant de anbefalingene er at man i Norge bør prøve ut og utrede noen forhold. Jeg skal for ordens skyld nevne at lektorlaget tok dissens på noen av disse punktene i dette eksamensutvalget. Det står jo nevnt i sluttrapporten deres. Men eksamensgruppa anbefaler blant annet at man prøver ut og utreder om det skal være muntlig praktisk eksamen i flere fag enn det er i dag. De anbefaler at man prøver ut kombinasjoner av muntlig og skriftlig eksamen. Eleven kan først gjøre et skriftlig arbeid, og så kan man etterpå snakke om dette skriftlige arbeidet med sensor. Et annet av forslagene er en form for langtidsoppgave. Mappevurdering det noen som kjenner, men om det skal være en eller annen form for arbeid som elevene jobber med over lengre tid, som kanskje er en del av muntlig eksamen. Mappevurdering har jeg nevnt.
De vurderer, anbefaler også at det utredes mulige tverrfaglige eksamensformer, altså eksamener der flere fag er inne I bilder, eller der elevene berører flere fag. Men denne eksamensgruppa sier ikke bare noe om hvordan eksamen skal gjennomføres, den sier også ganske mye om ordningen knyttet rundt eksamen, både sensur og om trekkpraksis. Og de åpner opp for å stille spørsmål om kanskje man ved eksamensoppgaver bør ha noen valgfrie oppgaver, altså at elevene skal ha en grad av valgfrihet også ved eksamen, eller om det skal være mulig for elevene å velge hvilket eller hvilke fag de skal ha eksamen i. Altså at ikke det bare trekkes, men at det skal ligge en form for valgfrihet. Denne rapporten som sluttrapporten som eksamensutvalget har lagt fram, den kommer til å legge ut en lenke til i chatten ganske snart. Der det også mulig å lese flere av disse forslagene. Men poenget mitt ved denne innledningen altså å si at det vi nå skal snakke om fornying av eksamen. Hva skjer? Hva bør skje? Og vi skal starte I praksis, vi skal starte på en skole, og vi skal reise til Fredrikstad, til Fredrik den annen videregående skole. Der møter vi Lise Ringstad, du jobber som lektor på denne skolen. Og Lise, hvordan ser fornying av eksamen ut fra et lærers ståsted? Vær så god. Takk for det, Bjørn. Ja, jeg skal prøve å si litt om det da. Nå har vi jobbet I 2 år med å implementere nye læreplaner, og på mange måter så må jeg tilstå at jeg synes det har vært godt å ha 2 år til å jobbe med dette her uten å ha eksamen. Da har vi kunnet bruke ekstra mye tid på dybdelæring og tverrfaglighet og alt det andre som vi møter I LK20. Men selv om det skulle bli sånn at eksamen blir avlyst I år også, så det jo lite som tyder på at eksamen forsvinner for godt. Og mine elever og jeg, vi har allerede forberedt oss litt til eksamen, og det ser jeg også for meg at vi kommer til å gjøre I fremtiden. Og eksamen etter LK20, det har jo vært et tema blant lærere siden før læreplanene kom egentlig, for hva skal man med nye læreplaner hvis eksamen ikke endres? Og spørsmålet jo litt om kunnskapsløftet har ført til et slags eksamensløft. Og det jeg vel fristet til å svare nei på. Jeg har engelsk som et av mine undervisningsfag, og det engelsk på VG1 som har vært mest aktuell eksamen for meg å forberede med elevene I år. Og den skal ha det at den har noen endringer da, I forhold til den gamle eksamensformen. Og nettopp derfor så har jeg opplevd at det har vært behov for å starte å trene på eksamen ganske tidlig. Den gamle eksamen hadde 2 skriveoppgaver, en kort og en langsvarsoppgave. Mens nå består eksamen blant annet av en lyttekomponent og ulike multiple choice oppgaver. Og det vil jeg si at jeg synes absolutt det positivt at eksamen har blitt litt endret, sånn at elevene kan få vist et bredere spenn I kompetansen sin. Den tidligere varianten la veldig stor vekt på skrivekompetanse, og det favoriserte jo selvfølgelig elever som var sterke skrivere, og som klarte å jobbe fokusert med en oppgave I timevis. Og den nye eksamen I engelsk har også I tillegg til lytting, tatt I bruk dette utvidet tekstbegrepet da, som nevnes I kjerneelementene I det faget. Noe som vil si at elevene møter langt flere ulike former for tekster I eksamensettet enn det som var tilfellet tidligere. Og alt dette her synes jeg et skritt I riktig retning. Nå tester man flere ulike ferdigheter og på litt andre måter. Men samtidig så den nye eksamensformen som består av 4 ulike deler som skal jobbes gjennom da, på 5 timer. Den fremdeles veldig lese- og skrivetung. Og jeg opplever det også som en ganske sånn hektisk form. Og ganske annerledes enn hvordan vi jobber med engelskfaget til vanlig. Med den nye læreplanen så jobber vi mer I dybden, mer prosessorientert og med færre sånne kjappe, overfladiske oppgaver. Og jeg synes at den nye eksamensformen som har på en måte litt sånne
sjekkoppgaver som en tredjedel av måten man skal vise kompetanse på, fører til at eksamen blir noe ganske annet enn det vi jobber med gjennom året. Og jeg synes det illustrerte ganske godt at en av elevene mine reagerte på følgende måte etter at vi hadde testet ut del 1, at en sånn type engelskprøve har jeg ikke hatt siden 7. klasse. Og det sier litt om at formen er så annerledes enn sånn vi jobber til vanlig. Og det synes jeg også fører til at vi må trene mer eksplisitt på prøveformen enn det vi måtte med den gamle eksamenstypen, da. Det er ikke nødvendig, altså kompetansen som skal demonstreres, den er der, men prøveformen må trenes på. Og det synes jeg nesten blir et slags parallellspor da, å forberede eksamen, i tillegg til det vi på en måte driver med når vi jobber med kompetansemål. Og så er jo altså dette her helhetlig kompetanse er jo et veldig viktig begrep i ny læreplan og vurderingsforskrift. Og spørsmålet er jo om den nye eksamensformen er hensiktsmessig når det gjelder å vurdere den typen kompetanse. Fire ulike deloppgaver. En blir automatisk rettet. Gir dette et godt bilde av elevens kompetanse, eller blir det et slags lappeteppe da, som ikke gir en god indikasjon på helhet? Og så er jeg selvfølgelig fullstendig klar over at eksamen ikke kan sammenlignes med standpunkt når det gjelder hva man kan vurdere og hvordan man kan vurdere. Men kanskje kan det være mulig å tenke en eksamensform som gjenspeiler den nye læreplanen da, i større grad. Vi har jo en ambisiøs læreplan, en spennende læreplan som jeg liker veldig godt, som på en måte skal opp til eksamen her. Og den bør jo egentlig følges opp av en ambisiøs eksamensreform også. Nå hørte jeg på podcasten Læring fra forrige uke med Sverre Tveit, som satt i dette eksamensutvalget, og Marianne Tangen Bråten. Og de snakker jo om mange av de tingene som du nevner, Bjørn. De er innom mange spennende alternativer til nye eksamensformer. Og jeg må si at jeg deler veldig dette her synet om at hvis eksamen nå igjen blir avlyst, så kunne vi kanskje ha brukt den våren her som en unik sjanse til å teste ut noen litt spenstige eksamensformer da. Standpunkt i engelsk for eksempel på VG1 er et samlet uttrykk for elevenes skriftlige og muntlige kompetanse. Så jeg er jo veldig tilhenger av å gjøre nettopp det også til eksamen, og slå sammen skriftlig og muntlig eksamen. For jeg tenker at så lenge det er helt tilfeldig hvem som trekkes ut til eksamen, og på VG1 så er ikke det spesielt mange, så bør faktisk de kandidatene som trekkes ut få anledning til å vise bred og variert kompetanse, både skriftlig og muntlig. Og en av de formene som du skisserer i innledningen her, Bjørn, for eksempel den hvor eleven jobber med en skriftlig oppgave, enten over en dag eller to dager, og som følges opp da med en muntlig samtale, tenker jeg vil være en kjempefin form for vurdering, som kan måle både bred og dyp kompetanse, og elevene kan få vist evne til kritisk tenkning og selvstendighet, i tillegg til selvfølgelig den faglige kompetansen sin. Og jeg har tro på at det finnes mange gode måter å avholde eksamen på, som fremdeles ivaretar alle hensyn som må ivaretas i en eksamen. Og jeg håper jo virkelig at vi får se noen spennende varianter når det første post-covid-kullet skal opp til eksamen. Tusen takk så langt, Lise. En god og spennende refleksjon. Jeg har et spørsmål til deg. Du nevnte, du har ikke så utvidet veldig, men du nevnte et materi. I undervisningen jobber dere mot dybde, og du nevnte tverrfaglighet. Og så sa du at eksamen blir på en måte noe som jobber litt på siden. Eksempel, noe vi ikke hadde siden 7. klasse. Hvordan kan en eksamen, eller har du tenkt deg, hvis vi nevnte eksamen, så skal vise dybde hos elevene? Har du noen korte stikkord eller tanker om hvordan det kan gjøres?
Ja, jeg tenker at I utgangspunktet så bør elevene kanskje få en litt større grad av valgfrihet. Jeg tenker litt opp mot muntlig eksamen egentlig, at man kanskje kan bruke den som modell for en sammenslått skriftlig muntlig eksamen. Og at elevene får lov til å jobbe med en oppgave over litt lengre tid. Og som sagt også da kan trekke inn litt mer valgfritt da, hvordan de har lyst til å løse oppgaven. Tusen takk så langt. Før vi slipper til neste bidragsyter, så skal jeg bare ta opp altså det kommer flere spørsmål I chatten, det veldig fint. Noen av dere stiller spørsmål om dette med beskjed, når man får beskjed om om det blir eksamen eller ikke, og synes det kritikkverdig, da må vi minne om at det departementet som bestemmer om det blir gjennomført eksamen eller ikke, de ikke til stede her I dag. Så det får vi håpe at de kommer ut med svar om så raskt som mulig. Vi skal holde oss litt I praksis, og vi skal møte en lærer og en skoleleder, I hvert fall en skoleleder som jobbet som det inntil for et år siden. Hege Sørberg-Nielsen, du jo min kollega I FIX, vi skal ikke holde det hemmelig, men du, inntil for et år siden, så var du assisterende rektor, blant annet på Nesbru videregående. Maria Folkedal, du jobber fortsatt som lærer på Nesbru videregående. Dere har en felles innledning, og vi spør dere også, hvordan ser fornying av eksamen ut fra et skolelederperspektiv, eller fra et lærerperspektiv? Vær så god. Jeg bare tenkte jeg skulle starte litt med å si sånn, hvilken vurderingspraksis det skolene ønsker, og jeg har også snakket med både rektoren og avdelingsleder på Nesbru for ikke så veldig lenge siden, da, men den vurderingspraksisen I hvert fall veldig mange skoler ønsker, da, det jo at vurderingen skal være en integrert del av undervisningen, selvfølgelig, og en vurderingspraksis med mindre vekt på prøver. Og da vi jo over på det Lise Ringstad også snakket om, ikke sant? At vurderingen må bli litt mer prosessuell. Mange skoler ønsker karakterdemping, har veldig mange diskusjoner om hvordan man kan jobbe mer karakterdempa, eller ha fokus på dialogen med elevene og gode tilbakemeldinger. Men så det jo dette at hvis man får til den type vurderingspraksis, så ønsker man jo at det skal føre til mer læring, og også dette vanskelige begrepet lærelyst da. Og så det jo sånn, selvfølgelig litt ulikt hva skolene ønsker, om man ønsker en eksamen 22 avlyst. Mange lærere ønsker I hvert fall for å få en mulighet til å I større grad kunne avdekke elevenes kompetanse, da, kunne få litt mer tid på seg til å sette en god standpunktkarakter. Så spørsmålet litt sånn, hvordan kan eksamen stå I veien for dette her? Og eksamen kan jo ha en litt sånn uheldig washback-effekt, at man planlegger undervisningen og læringen litt ut fra den vurderingsformen som kommer. Og mange lærere snakker om dette da, at de blir dratt I to retninger. At de noen ganger legger vekt på aktiviteter som ligner på eksamensoppgavene, samtidig som de kunne ønsket å hatt en annen vurderingspraksis. Så de blir stående I en litt sånn skvis. Og det kan jo være et ganske godt argument for å gjøre noe med eksamensformene. Og vi vet I hvert fall I videregående skole så tar eksamen ganske stor plass. Og som denne avdelingslederen jeg snakket med for ikke så lenge siden sa, den som en form for skjult læreplan. Og til og med I fjor, da eksamen var avlyst, så var det veldig mange lærere som ønsket å ha sluttvurderinger som minnet om eksamen. I tillegg så har man jo også hatt, kunne man også snakke med en lakmustest for en god vurderer, det var de som hadde stort samsvar mellom eksamen og standpunkt, det fikk vi til og med statistikker på før, det jo borte, men det jo en total manglende anerkjennelse da, at eksamen og standpunkt to helt ulike typer vurderinger. Si litt om hva skolelederne kan gjøre. Skolelederne må ha fokus på profesjonsfellesskapene. De må tilrettelegge for at lærerne sammen kan diskutere hva som god vurdering for elevene, og hvilken plass eksamen eventuelt skal ha I det arbeidet. Så må de gi rom for prøving og feiling. Man må ha stor tillit til at det profesjonelle skjønnet som lærerne utøver godt. Og så tenker jeg det viktig at skolelederne nysgjerrig på praksis. Hva det som foregår på skolen vår, og at de deltar I diskusjonene om god vurdering, og at de sørger for at man har kontinuerlige diskusjoner om læringssyn da, og undervisning og vurdering. Fordi det enormt viktig å skape et felles språk og en felles vurderingskultur I personalet.
Det er veldig uheldig for elevene hvis de opplever veldig ulik vurdering fra klasserom til klasserom. Og så opplever jo veldig mange skoleledere at både elevene og foresatte er ganske konservative i sitt syn på vurdering. Så må hjelpe lærerne både med å snakke med elevene og de foresatte om hvorfor man ønsker eller har den vurderingspraksisen som man har. Så tenker jeg det viktig at skolelederne holder seg oppdatert på forskning. Hva sier forskning om god vurdering? Og at de også kan være en stemme inn i skoleeierleddet, som også ofte legger føringer for det arbeidet som foregår i skolene. Da. Så det var litt fra skolelederperspektivet, og så skal Maria bli litt mer konkret. Vær så god, Maria. Jo, takk. Jeg tenkte jeg skulle prøve å kommentere litt da, som Hege nå har sagt, fra et lærerperspektiv. Da. For vi opplevde jo at vi fikk en pandemi i fanget, og så fikk vi en fagfornyelsen i fanget, og så skulle vi gjøre dette her og finne ut av på en måte, hva er veien. Og da tenkte jeg at det var fint å starte litt med hvordan vi har jobbet med hva god vurdering er i 2022 da, for oss. Og jeg er så heldig da at jeg har en arbeidsplass, Nesbru, som, der jeg får veldig god støtte i, gjennom å jobbe i fagteam, i sånne profesjonelle læringsfellesskap da. Hvor ledelsen legger veldig sånn grunnlag for at vi skal kunne samarbeide tett om elevenes læring. Og da har vi jo sett da på denne fagfornyelsen at her må vi gjøre noe ganske forskjellig for det vi har gjort tidligere når vi har jobber med vurdering. Og som norsklærere da, som nå snakker jeg med, i hovedsak som norsklærer på VG1 og norsklærer på VG3, så har vi sett at det innebærer jo for oss at vi jobber for eksempel mye mer prosessuelt da. Vi trenger å komme tett på eleven, jobbe med vurdering hele tiden underveis i det de jobber med. Og da har vi gjort for eksempel med å teste, hente fram i en mappevurdering som vi har testet på VG1 da, og sett på hvordan kan da kanskje bidra til at de lærer mer og opplever litt sånn karakterdemping da, at det ikke betyr så mye med det tallet som skal settes på allting, men at det er læringen som står i fokus da. Og erfaringen er jo at eleverne selv kommer med de tilbakemeldingene. De synes det er, de senker skuldrene, de opplever at de utvikler seg som skrivere, og de gir på en måte positiv tilbakemelding på at dette føles som det funker, og føles som de blir bedre skrivere da. Så vi er egentlig veldig sånn fornøyd med vårt eget arbeid i denne her fram mot nå i fagfornyelsen. At det virker som at dette er en god retning da, å jobbe med mindre små biter om gangen. Og så kommer jo da opplevelsen av at, oi, dette her kommer jo litt i konflikt med det vi må gjøre på VG3 for å forberede de til eksamen. Da kan du få bla til neste Hege. Og da sitter jeg tenker nå hovedsakelig på sentralgitt skriftlig eksamen da, i hovedmål og sidemål norsk. Så vi opplever jo da at den undervisningen som vi nå er så fornøyde med å føle at virkelig gir mening for oss, blir liksom, vi må skyve den litt til side for å fokusere på denne eksamenen også. Sånn at påvirkningen som eksamen får på undervisningen vår blir ganske stor på VG3. Vi må på siden av det vi gjør, så må vi legge til rette for hele skrivedager der de får trent seg på situasjonen, for eksempel. Og så er opplevelsen litt fra vårt perspektiv da, at eksamen sånn som man har vært frem til nå, nå vet vi jo ikke VG3 enda da, men eksamen sånn som man har vært frem til nå, oppleves som ganske sånn omfattende og svær, og litt uforutsigbar. Vi vet ikke helt alltid hva sjanger som de skal bli testet i, for eksempel, og da oppleves dermed som at vi må sette i gang nesten et slags sjangerres for å komme gjennom alle teksttyper som vi må trene de opp i til den eksamenen, fordi at de må kunne svare på alle typer oppgaver, og de vet ikke helt hva de kan få, så det blir litt sånn hektisk, rett og slett. Og så føler vi jo litt da, at det går litt på bekostning av det vi nå jobber med da, for å på en måte for god undervisning og god vurderingspraksis. Da har jeg et eksempel. Vi har for eksempel jobbet mye med
eksamen i sidemål nå da, fordi da vi kjenner jo alle til sikkert at vi har fått en ganske sånn god omsetningsteknologi de siste årene som gjør at det ganske lett for elever å få omsatt tekstene sine fra bokmål da, i all hovedsak til nynorsk, og som gjør at da mer i timene blir veldig forskjellig fra eksamen hvor de ikke har denne omsetningsteknologien tilgjengelig. Hvor vi da må fokusere på god sidemålsundervisning på den ene siden, da vi kanskje lærer de opp i å bruke denne teknologien, som de jo kommer til å møte i livet senere, og på den andre siden da å kunne skrive en god sidemålseksamen. Da. Vil du bare tillegge? Ja, så derfor så har vi snakket litt om liksom, hva hadde vår drømmeeksamen vår, da, hvis vi fikk lov til å velge. Og da tenker vi jo, ja, vi må ha en eksamen. Det er et sånt rettferdighetsprinsipp der, sant? Og i tillegg så er det god forberedelse til høyere utdanning, i alle fall sånn som det er lagt opp nå. Men det vi ønsker oss er jo et større samsvar mellom eksamen og det vi opplever at vi gjør, og som funker godt resten av året, da. Og så kan vi jo spørre oss selv, liksom, hva kompetanse er det egentlig vi vil teste med eksamen? Er det evnen deres til å være kjempeeffektive og prestere på en dag? Eller er det evnen deres til å vise kompetanse i norskfaget, på en måte? Så derfor, i vår drømmeverden, da, så ville det være en type prosessorientert eksamen som var drømmen. Fordi vi tenker at for å vise kompetanse til 13 år i norsk, så må du kunne vise at du kan skrive lengre og komplekse tekster, og kortere tekster, og med færre ord. Men kanskje hadde det vært lettere å få vise denne kompetansen hvis en fikk flere dager, for eksempel. Eller at det kanskje var en type delvis semesteroppgaver, og delvis eksamen med kortsvartekster, med en ekstern sensor og en intern sensor. Kanskje med en forberedelsesdel. Ja. Så det er liksom vårt håp da, at det hadde vært en fin løsning, sånn som jeg ser det da, opp mot måten vi jobber på. Ja, takk. Tusen takk, Maria. Du avslutter med deres drømmeeksamen. Det er en god inngang, og du peker på noen, både noen potensielle motsetninger og noen drømmer. Jeg oppfatter at både Lise Ringstad og du sier noe om at av og til så oppleves eksamen som noe annet enn det dere holder på med i undervisningen, akkurat som det er to ulike spor her. Og det er en sånn en spenning her. Det kommer noen spørsmål i chatten, og noen av dem blir besvart underveis. Det er fint, men vi skal forlate praksis, altså skolene, og vi skal bevege oss over i policyfeltet, altså de som er styrende myndigheter, nemlig Utdanningsdirektoratet, og der har vi vært så heldige å få med oss divisjonsdirektør Sissel Schillinghaug, som jobber nettopp med dette med vurdering. Og vi spør også deg, Sissel, fornying av eksamen i skolen, hva skjer? Vær så god. Tusen takk. Bjørn, først og fremst tusen takk for å bli invitert, og ikke minst at dere har et sånt tema på agendaen. Eksamen diskuteres ofte mye mer spissa enn det vi gjør nå, så jeg opplever som et sånt ordentlig forsøk på å ha en god og faglig diskusjon om eksamen, og det tror vi trengs, for det er mye som skjer. Det aller viktigste med eksamen er faktisk å huske på at den er veldig liten sammenlignet med standpunkt. Eksamen er ca. 20% av et midtmål, standpunkt 80. Og selv om formålet med det er likt, også at eleven skal få vise kompetansen sin, er det likevel veldig ulike rammer. Sånn at vi vil aldri kunne ha en eksamen som fanger alt det som standpunkt kan fange. Den har noen viktige elementer med ekstern vurdering og så videre. Mens standpunkt er jo profesjonen, og der trenger vi en sterk profesjon som er tydelig på hva som er kompetansefag og hvordan den vurderes variert gjennom en opplæring. Det har vært mye snakk om fagfornyelsen av de som har snakket før meg også, og hva skal til for å lykkes med fagfornyelsen?
fagfornyelsen har et veldig solid kunnskapsgrunnlag, og noe av det vi vet skal til for at den blir realisert, og intensjoner og ambisjoner blir realisert, handler om en opplæring som praktisk, variert og relevant i alle fag. Og så vet vi at aktive elever som reelt medvirkende i opplæringen sin, som blir lyttet til og som lærer å samarbeide og utvikle medbestemmelse og så videre, lærer veldig mye bedre. Og det betyr at vi må ha varierte og endrede vurderingsformer, inkludert eksamen. Så hvorfor endrer vi eksamen nå? Det jo for så vidt flere ting til sammen som gir dette grunnlaget. Nye læreplaner, helt åpenbart. Nytt innhold, nytt kompetansebegrep som utfordrer eksamen og de rammene vi har hatt. Vi har etter hvert et kunnskapsgrunnlag, blant annet gjennom eksamensgruppa, men også gjennom en del andre type, altså både forskning, og egentlig sånn mangel på forskning kan man også si, og en del analyser vi har gjort av sensorsamsvar og så videre, som viser at det behov for fornyelse og heve kvalitet. Så holder vi på å innføre en ny løsning for digital eksamen. Det høres trivielt ut, men det setter både noen rammer og gir oss noen nye muligheter som vi jobber med. Så dette sånn kort oppsummert tre punkter på hvorfor vi endrer eksamen nå. Og da vi startet litt med å skulle endre på eksamen, så var det som var vel Lise som var inne på det først. Hvordan skal vi lykkes med fagfornyelsen hvis eksamen er uforandret? Og vi hadde oppslag som dette. Masse diskusjon, eksamen er elefanten i rommet, heter det her. Men samtidig så er det ikke helt entydig hva som er den riktige utviklingen av eksamen. Og det det ganske mange meninger om. Og nå tar jeg opp bare et bilde om diskusjonen og liksom hva vi gjør på matematikkeksamen for å illustrere det. For der har vi har liksom gjort noen endringer, blant annet som handlet om å prøve å kutte ut todelt modell, litt andre type oppgaver og så videre, og så får man tilbake også noen motforestillinger. Og det, ikke sant? Det en illustrasjon over at det mange meninger om hva gode endringer av eksamen men nå har vi på matematikk da, som eksempel her, utsatt den endringen et år. Man har en partssammensatt arbeidsgruppe som jobber med dette sammen, og en utredning som ser på hjelpemiddelspørsmålet. Og liksom, noe i essensen her at direktoratet klarer ikke finne disse løsningene på egen hånd, så vi forsøker å liksom fasilitere arbeidsprosesser som gjør at vi kan jobbe sammen med sektoren. Men også, det det at veldig mange ønsker seg endringer om eksamen, det tror jeg det egentlig ganske stor enighet om. Men hva de endringene skal bestå i, det ikke like mye enighet om. Så fra eksamensgruppas rapporter, hva en god eksamen? Der kom det, vi endte med et kunnskapsgrunnlag som på en måte pekte på noen sånne dimensjoner, da, eller kvalitetskriterier, som handler om pålitelighet, rettferdighet, håndterbarhet og gyldighet. De må være til stede for at du skal få en god eksamen. Men det også noen spenninger mellom dem, og det tenkte jeg skulle bare si litt om videre, som kanskje illustrerer litt det forrige poenget mitt. Vi trenger en eksamen som pålitelig. Vi må være trygge på at elever som får vurdert besvarelsene sine ville fått det samme resultatet litt uavhengig av hvilke sensorer de havnet oss. Det vet vi ikke tilfellig i så høy grad som vi ønsker oss. Og vi ser at særlig i de fagene som har hatt tradisjon for få åpne oppgaver, og hvorfor så vidt verdien har vært å bruke læreplanen slik den inviterer litt sånn til kreativiteten, det gjør det mye mer vanskelig å vurdere likt. Og det truer liksom rettssikkerheten til elevene, så det vi nødt til å gjøre noe med. Og derav så har man for eksempel fått noen steder hvor det litt flere oppgaver, noe litt flere valg og så videre, som handler om å jobbe med denne kvalitetsdimensjonen.
så skal den være i tråd med læreplanen. Og det sier seg på en måte selv, samtidig som jeg også sa at eksamen er altså rammene for en eksamen, i hvert fall sånn som den i dag, med 5 timer skriftlig, som det jeg snakker om sånn fra direktoratets side, har ikke de rammene som gjør at man kan teste eller prøve godt nok en læreplan i sin hele, sånn fulle bredde. Det er det med standpunkt som, som må gjøre. Så skal eksamen prøve kompetanse med bruk av alle hjelpemidler. Altså den tredje dimensjonen her, rettferdighet likt for alle. Men hva betyr det? Hva betyr det å kunne bruke hjelpemidler du er vant med fra opplæringen? Fordi at selv om eksamen er lik for alle, så vet vi at elevene har ikke hatt den samme opplæringen. De stiller med litt ulike, ikke nødvendigvis forutsetninger, men litt ulike innganger. Og så vet vi at vi trenger å la de bruke hjelpemidlene sine, fordi de er en så integrert del av opplæringen, og teknologien er en så stor del av vår hverdag at de må få ta med seg inn det. Men så blir det en spenning i når er det dette da utfordrer rettferdigheten med tanke på likt for alle. Så er det den siste som vi også må ha med, som handler om praktisk mulig. Det er mange eksamener man kunne drømme om å lage, men som vi ikke hadde klart å administrere og gjennomføre. Og omvendt så gjør det at det legger noen liksom, føringer for hvordan vi faktisk kan jobbe, fordi det er også et veldig stort arrangement med veldig mange tusen kandidater og skoleeiere som har veldig store arrangementer som involverer. Ja, på sentralt eksamen så er det mange sensorer, på de lokale så er det faglærere og lokale sensorer, så det er også et stort apparat som må fungere. Så hvordan jobber vi nå? Det er noen ting vi gjør med denne eksamen som vi ikke har jobbet med tidligere, altså etter fagfornyelsen. Vi har i større grad på en del eksamen jobbet med å prøve ut oppgaver på elever. Det betyr at vi er litt sikrere på hvordan det vil fungere reelt sett for elevene i en gjennomføringssituasjon sammenlignet med det måten vi har jobbet tidligere, hvor man har liksom tenkt mer at vi lener oss veldig tungt på de som sitter i nemndene for å lage eksamensoppgaver. Det er jo sånn, erfarne lærere, og erfarne lærere kjenner læreplanen godt, og de kjenner elevene sine godt, og vil langt på vei vite hvordan dette vil fungere. Men jeg må også si at vi har jo fått noen overraskelser i de utprøvingene på oppgaver vi har trodd skulle være veldig vanskelig, har vist seg ikke være det, og omvendt. Og også sånn type det tekniske gjennomføringer som vi tenker, er dette for vanskelig å gjennomføre? Nei, det er ikke det. Eller noe annet som vi tror er enkelt? Nei, det får det ikke til. Så den utprøvingen er ganske viktig. De nye eksamene, eller alt av eksempeloppgaver, har også blitt, når vi har sendt ut det, så har vi også sendt ut spørringer til elever og lærere og partene i fagfornyelsen, altså alle organisasjonene, for å lytte til innspill og forbedre, og det har hatt ganske stor innflytelse på altså den utprøvingen sammen med det vi får av tilbakemelding på det som blir de endelige oppgavene. Så jobber vi også med sensorskoleringen vår og gjøre den bedre. En av de tilbakemeldingene vi hadde fra eksamensgruppa er jo at det er behov for tydeligere tolkningsfellesskap, tydeligere vurderingskriterier. Så veldig kort, hva skjer nå? Vi har månedlige møter med partene. Det er en egen arbeidsgruppe i matematikk, og vi har en egen utredning på det med hjelpemidler og hvordan vi skal løse dette dersom ja, dere kjenner diskusjonen om bruk av todelte eksamener. Det er ikke så lett å løse i en digital gjennomføring, men vi gjør noen utredninger på det nå. Så langsiktige løsninger da. Og dette arbeidet her skulle jeg ønske at jeg kunne stå og snakke om at vi hadde kommet lenger på. Men det er som en følge av pandemi både hos dere og hos oss. Dette trenger tid og kapasitet og ressurser til å jobbe med, og vi trenger også at man i sektoren som skal ta det imot har det overskuddet, og det har vi vurdert at det er ikke der akkurat nå. Men de tingene som ligger på blokka, som vi har lyst til å jobbe med, og som vi driver og utreder litt hvordan vi kan gjøre, det er jo et type nasjonalt initiert forsøk med vurdering av orden og oppførsel uten karakter.
utprøving av alternativer til dagens trekkordning. Noen av dere var inne på, kan elevene velge litt mer selv? Hva det noe rundt denne trekkordningen vi kan se på som gjør at det ikke oppleves like tilfeldig? En langtidsoppgave, kanskje et alternativ, eventuelt et supplement til en eksamensform. Eksamen i praktisk-estetiske fag, og også skriftlige muntlige eksamener, som flere av dere har snakket om. Så jobber vi også med å få på beina et forskningsoppdrag om eksamen og evaluering, og fag- og svenneprøve. Og det var kort det, alle. Takk. Tusen takk så langt, Sissel. Det siste bildet du hadde var to elever på yrkesfag. Og vi har fått et spørsmål og en kommentar i chatten om vi kommer til å si noe spesielt om obligatorisk tverrfaglig praktisk eksamen på yrkesfag, og det kommer vi ikke til å løfte spesielt frem, men jeg tror jeg oppfatter at du velger dette bildet som at du også signaliserer at noen av disse alternative eksamensformene, de finner vi kanskje allerede prøvd ut på yrkesfag i ulike sammenhenger. Ja, jeg tenker jo, hvis jeg kan bare skyte inn en liten ting, så tror jeg at når det gjelder altså, kompetansebegrepet med fagfornyelsen, det jo ikke nødvendigvis helt nytt, men det litt mer brettet ut enn det forrige. Det litt mer synliggjort hva det inneholder. Jeg har jobbet mange år i direktoratet og på litt sånn de høyere trinnene, men jeg vil jo si at hvis man skal finne inspirasjon til å jobbe godt med kompetansebegrepet, så det to steder som veldig inspirerende å se på. Det ene barnehagen, og det andre fag- og yrkesopplæringen. Der faktisk kompetansebegrepet ofte tatt ut i en sammenheng og en virkelighet som det det vi ønsker å fange også i grunnopplæringen. Takk skal du ha. En foreløpig fin sluttkommentar fra deg, men vi skal se om vi kommer tilbake med tid til en liten samtale med alle deltakerne. Vi har en deltaker igjen, og vi har enda ikke beveget oss inn i forskningsverdenen, men det skal vi nå. Lise Wikan Sandvik, professor ved NTNU, du har jobbet ganske nær skoler, vet jeg, du kjenner praktisk ganske godt, men du har også jobbet mye med vurdering og vurderingsforskning. Hva kan du som utdanningsforsker si om fornying av eksamen? Vær så god, Lise. Takk for introduksjonen, Bjørn. Ja, som du sier, jeg jobber mye med vurdering og vurderingsforskning. Og i denne sammenhengen nå, så først vil jeg takke for alle de fine innleggene som har vært av dem som har snakket før meg. Så jeg har kalt mitt bidrag for vurderingssystem i limbo, spørsmålstegn. Nettopp fordi jeg oppfatter at vi i en usikker, litt uklar tilstand i denne overgangsfasen i vurderingssystemet vårt. Og jeg skal løfte fram noen perspektiver fra forskning på vurdering og eksamen, som kanskje av mer overordnet art, men som kan hjelpe oss til å se diskusjon med litt andre briller, rett og slett. For dagens situasjon, den preget av usikkerhet. Vi har hatt 2 år med pandemi uten eksamen. Vi har ny læreplan, Kunnskapsløftet 2020, og med nye læreplanmål og nye forståelser av kompetanse trenger vi også nye former å vurdere denne kompetansen på. Og det har vi fått mange konkrete eksempler på i den tidligere innleggene. Men jeg stiller 2 spørsmål. Hvordan kan vi ta inn over oss at vi har nye læreplaner når vi skal utforme nye eksamensformer? Og hva har vi lært av pandemien når det gjelder eksamen og vurdering? Jeg mener at disse 2 spørsmålene henger tett sammen. Og vi kan ikke late som de 2 siste årene ikke har vært når vi skal fortsette jobbe med å fornye eksamen. Pandemien har gitt oss verdifull kunnskap om læring, om motivasjon, om samarbeid og om styrker og svakheter i vårt vurderingssystem. Lett oss gå til motivasjon og mestring først. Flere studier viser at kansellering av eksamen førte til redusert press og økt motivasjon og læring hos elevene. Og et gjennomgående argument når det gjelder motivasjon og elevens læring, at kansellering førte til redusert press og mer tid brukt på undervisning. Andre forskere har hevdet at når sentrale eksamener i seg selv blir målet for elevens læring, så kan det føre til teaching to the test. Den har en klar washback-effekt på undervisningen. Det har både Lise og Maria og Hege kommentert tidligere i dag i presentasjonene sine.
Noen studier har funnet at det å trene til eksamen, det har en positiv effekt på eksamenskarakter i videregående opplæring, men i hvilken grad sentralgitte eksamener forbereder dem til høyere utdanning, det vet vi egentlig lite om. Og vi vet heller ikke om det forbedrer prestasjonene i høyere utdanning. Det finnes det også veldig lite forskning på. Så det tror jeg er viktige aspekter å ha med seg inn i diskusjonen om eksamen i det hele tatt. I tillegg viser jo internasjonale studier at det her med testangst, det har en dårlig effekt på prestasjoner. Vi bruker verdifull tid på unngåelsesstrategier eller emosjonelle mestringsstrategier i stedet for på læring. Å ha tid til læring er en klar forståelse, og en klar forståelse av hva som skal ligge til grunn for sluttvurderingen, det styrker elevens mestringstro. Det er også ting som både Maria og Hege kommenterte i sine presentasjoner. Så hvordan står det at så til i norsk skole når det gjelder elevens forståelse av hva som ligger til grunn for standpunktvurdering, for eksempel? I en studie som vi er i ferd med å publisere, så ser vi at elever og lærere, de har ulik oppfatning av hvorvidt elever har en klar forståelse av hva som inngår i standpunktvurderingen. Mens elevene mener at de ikke har en god forståelse, så mener lærerne at jo, det har elevene. Så her ser dere en sånn diskrepans i denne forståelsen som kan ha betydning for mestringstro. Jeg tenker det her er viktige momenter å ta inn i diskusjonen omkring vurderingssystemets utforming. Nettopp det her med å styrke elevens mestringstro og en klar forståelse av hva som skal ligge til grunn for sluttvurdering. Dette bringer oss inn til neste tematikk som forskning har løftet fram spesielt, ikke bare under pandemien, men også mye før. Det er nettopp det her med betydning av vurderingskompetanse og en profesjonell læringskultur hos de ulike aktørene som er involvert i vurdering av elevene. Som rektor, eller tidligere assisterende rektor snakket om, så er det her med profesjonelle læringsfellesskap viktig. Og studier viser at lærere og skoler trenger mer støtte og veiledning i å praktisere vurdering og karaktersetning, og spesielt i sammenhenger uten sentralgitte eksamener. Vi har lange tradisjoner med sensorskolering i norsk skole, og det oppfattes som en viktig mulighet for faglig utvikling, noe også Sissel har kommentert i sitt innlegg. Det å legge til rette for samarbeid og faglig utvikling, det er en forutsetning for å praktisere pålitelig og gyldig lærervurdering, og enda mer når lærervurdering er eneste kilde for sluttvurdering uten kalibrering, som vi har erfart spesielt under pandemien. Men vi vet at samarbeid og faglig utvikling om standpunktvurdering foregår i liten grad i skolen i dag. Det viser mange studier i norsk kontekst. Så det er en alvorlig trussel for reliabilitet og validitet i denne type vurdering som standpunktvurdering er. Så fordi om vi har gode eksempler om profesjonelle læringsfellesskap fra Nesbru skoledag, så vet vi fra forskning at bildet er litt mer nyansert og annerledes. Så det er viktig å ta med seg. Eksamen har ulike formål, og det har kommet fram i innleggene vi har hørt. Vi har altså den der forholdet mellom den fine balansen mellom sluttvurdering, mellom lærervurdering og sentralgitte eksamener. Men studier viser at imidlertid at sentralgitte eksamener og eksamenssystemer i praksis også tjener andre formål enn det som er formelt, som er definert i lovverket. De her kan være udefinert, de kan være implisitt, kanskje heller ikke ønskelig, men de eksisterer, og derfor må vi også overvåke dem gjennom forskning. Jeg har pekt på utfordringer knyttet til motivasjon og mestringstro, for eksempel, som et eksempel på en sånn type trussel. Men en annen funksjon er jo mulighetene som ligger i eksamen, de er implisitte mulighetene som ikke er lovfestet. Det her med for eksempel lærers deltakelse på skolering, sensorskolering i forbindelse med eksamen.
Det bidrar ikke bare til å styrke pålitligheten I eksamensresultatene, men også gi verdifulle faglige oppdateringer som kan hjelpe lærere med å forbedre sin vurderingspraksis. Jeg tenker vi har mye å lære av denne skoleringen når det gjelder å utvikle kompetanse I standpunktvurdering på skolenivå. Covid-19 har skapt forstyrrelser I vurderingssystemet vårt. Forstyrrelser som har utfordret tradisjonelle oppfatninger om eksamen, og også utfordret systemet I seg selv. Det må vi ta på alvor, og jeg mener at diskusjonene omkring disse problemstillingene bør prege arbeidet med utvikling av vurderingssystemet, og ikke bare om hvilke fagspesifikke oppgavetyper vi bør utvikle. Studier viser at elever har vært overlatt til seg selv, skoler og lærere har blitt utfordret på sine samarbeidspraksiser, undervisningsmetoder og ikke minst vurderingspraksiser. Jeg spør derfor, hvordan vi pedagogisk rustet til å møte uforutsette hendelser, både som enkeltindivider og som utdanningssystem? En redusert tilgang til læreren har skapt behov for å utdanne elever som kan håndtere egen læring I mye større grad enn før. Hvordan sikrer vi at elevene har kapasitet til å håndtere usikkerhet? Og hvordan vurderer vi denne kompetansen? Kansellerte eksamener og redusering av pålitelige vurderingsbevis til foreldre og beslutningstakere har skapt krav om økt fokus på og større avhengighet av lærerens profesjonelle vurderinger. Hvordan sikrer vi det I fremtiden? Og til slutt, prinsippene om likhet og rettferdighet utfordrer vurderingssystemet vi har utviklet for å sikre lik tilgang til ressurser og fellesskap I samfunnet vårt. At eksamen teller så mye på et vitnemål, for eksempel, er noe som virkelig har skapt forstyrrelser. Hvordan endringer må vi gjøre på bakgrunn av det her? Det mine spørsmål reiser mot slutten. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Lise. Som vanlig, interessant å lytte til forskere. Ikke alltid man får det ene enkle svaret, men det var heller ikke oppdraget. Jeg kunne tenke meg nå å få alle bidragsyterne fram I bildet her. Vi har litt tid igjen til dere som deltakere på webinaret. Vi pleier å være nøyaktige med at vi holder oss til 3:30. I dag kan det være at vi går et par minutter over, nettopp fordi dette et interessant tema, men fordelen med digitale webinarer at du kan som deltaker snike deg ut uten at noen hører at du skraper med stolen eller slamrer med døra. Så vi håper at dere kan holde litt til. Men nå har vi fått innledninger fra både praksis, fra direktoratet og fra forskningen, og vi har fått mange spørsmål underveis i chatten også. Jeg har tenkt å løfte fram to tematikker eller motsetninger som også rommer, noen av spørsmålene rommer. Og det ene forholdet mellom standpunkt og eksamen. Jeg tror det var Jørgen Moldebakk som tidlig i webinaret her stilte spørsmål om disse to på sikt kommer til å slås sammen. Eller skal vi fastholde disse to? Den andre siden er forholdet mellom standpunktkarakter og eksamenskarakter. Var det flere av dere som sa, blant annet Sissel, som sa at eksamenskarakter, eller eksamen, der kan ikke elevene vise den samlede kompetansen, som Lise Ringstads nevnte. Eksamen en snevrere prøveform. Og så det noen som nevnte her at I Norge, sammenlignet med resten av verden, så har vi et stor vekt på standpunktkarakter. De aller fleste av elevenes karakterer på vitnemål gitt av standpunkt. Bør vi være enda flinkere til å skille disse to eksamensformene, mitt spørsmål, eller bør vi tenke at disse likevel skal på et eller annet vis overlappe? Eller skal vi tenke at dette veldig sånn ulike systemer? Lise og Maria nevnte at eksamen og undervisning på en måte to ulike deler. Skal vi fortsatt tenke sånn? Jeg vet ikke om Sissel eller Lise Sandvik har lyst til å starte og si noe om dette her. Dette to ulike systemer som vi skal tenke veldig ulikt om? Skal jeg se litt? Gjør det, Sissel. Det jo ikke to systemer, men det to ulike deler av det samme systemet. Sluttvurdering I Norge jo standpunkt og eksamen. Og eksamen jo en viktig del av det. Men vi har jo, som nå flere har vært inne på, vi har veldig mye standpunktkarakterer som jo
egentlig en veldig sånn stor tillit til profesjonen, da, og til å liksom kunne gjøre den jobben med å på en måte vurdere elevenes kompetanse når et opplæringsløp ferdig. Og så har de det samme formålet på den måten at begge to skal gi elevene mulighet til å vise det de kan på slutten av et opplæringsløp. Og så flere innad dere på at eksamen også har noen roller i tillegg, ikke sant? Mer eller mindre formaliserte. Og den mest sånn formelle rollen, og som faktisk skapte veldig mye diskusjon i denne eksamensgruppa. Vi kom liksom tilbake til det med formål veldig mange ganger. Fordi eksamen jo en del av et vitnemål, og dermed også opptak til høyere utdanning. Det med på å gi legitimitet til vitnemålet ved at det har vært en ekstern vurdering og så videre. Så det jo en rolle det har, som en sånn formell rolle og en viktig rolle. Det vi i en av, som også diskutert av eksamensgruppa, jo at, og så vil jeg tenke på i pandemien nå, hvor vi har avlyst eksamen to ganger i Norge, så har vi likevel kommet ganske godt gjennom nettopp fordi vi har standpunkt. Dette har vært et mye større problem i mange andre land. Samtidig så er det liksom den der balansen som man vet at i land hvor det blir utelukkende lærervurderinger, så får man gjerne litt sånn ikke helt tillit til at det gode nok vurderinger, og at du får kanskje mye mer sånn opptaksordninger og egne opptaksprøver og sånt inn i UH. Men hvis man beveger seg helt den andre veien og bare liksom rendyrker nesten sånn testregimer, så har du ofte en profesjon som ikke nødvendigvis har helt tillit til den form for sluttvurdering, da. Og da tenker jeg, altså, sånn sett så tror jeg vi har liksom, og jeg mener ikke at alt perfekt eller alt bra, men det er i hvert fall et forsøk på en balanse i det norske systemet, som jeg tror egentlig viktig å ta vare på, da, på en eller annen måte, sånn at man sørger for å bruke profesjonen, som tross alt den som driver den opplæringen gjennom et helt løp, som kjenner elevene godt, som har sett de kunne vise kompetanse i mange ulike sammenhenger og kunne liksom stimulere de til det. Men det krever jo også en veldig sånn oppreist profesjon som tar litt sånn stolthet i det ansvaret og eierskap til læreplanen og hva den skal uttrykke. Og så må man akseptere at på en måte, eksamen er noe litt annet, og så kan det likevel være viktig, selv om ikke det blir like fullstendig som en standpunktvurdering, eller kanskje ikke fanger alt det man driver med i en opplæring. Men nettopp det med å drøfte litt sånn, hva er standpunkt i forhold til eksamen, faktisk ganske viktig diskusjon, og det jo også noe som vi skal i gang med, men som ligger litt på blokka. Ja. Takk for det. Lise Sandvik har bedt om ord eller en kommentar til dette. Vær så god, Lise. Ja, takk for det. Jeg vil gjerne understreke det her med vurderersamsvar, som kjempeviktig i forhold til standpunktvurdering. Og det jo en av de store tingene vi ser i all forskning, at det svagt utviklet i Norge. Så jeg tenker at det viktige arbeid som Utdanningsdirektoratet har foran seg, det nettopp å jobbe enda mer med dette vurderingsansvaret og øke det samarbeidet mellom lærere når det gjelder standpunktvurdering. For nettopp fordi den har så stor betydning, og nettopp for at vi skal ha tillit til det systemet, så tror jeg nok det vil bli veldig viktig arbeid. Nettopp. Det nevnte jo også, eller flere har vært inne på dette med hva skal man kalle det, kalibreringen, eller Hege nevnte dette med profesjonsfellesskapet. Jeg vil stille et oppfølgende spørsmål her til Maria og Lise Ringstad, for dere sa begge to noe om dette, at dere opplevde eksamen som noe som nesten lå på siden av den vanlige undervisningen. Og det ikke to systemer som Sisse helt riktig presiserer, men oppleves det likevel som om dere som lærere står liksom i et slags sånn spenn mellom hva opplæringen og hva eksamen kommer til å handle om? Ja, det jo noe med det at eksamen ligger jo der som en sånn slags ris bak speilet, og man vet at en eksamenskarakter jo ekstremt viktig for elevene. Og den karakteren som basert på en 5 timers intens skriving, den teller da like mye som det man har gjort gjennom potensielt 3 år, da. Så det jo ikke noe tvil om at vi føler at vi nødt til å forberede eksamen. Og det liksom Maria innom også, vi må ta noen grep for å preppe elevene, da, for de her vurderingssituasjonene som vi ikke nødvendigvis driver med til vanlig, da, i den ordinære opplæringen vår. Maria har også lyst til å ha en kommentar til dette. Vær så god, Maria.
Ja, det var litt det jeg skulle si også, at jeg tror det er særlig eksamenssituasjonen som jeg opplevde at vi må preppe dem på, da å sitte der og ha fokuset og komme seg gjennom hele den skrivedagen for eksempel da. Og at det den som kommer litt på SIO allermest, kanskje. Nettopp. At det med reformen og ikke nødvendigvis, hva skal jeg si, det faglige innholdet eller ferdigheten eller kompetansen man har utviklet. Vi egentlig på overtid. Vi skal si tusen takk til dere som har bidratt. Og vi skal også minne om at på Universitetet i Oslo, eller enheten FIX, sammen med enheten NORED på Institutt for pedagogikk, arrangerer en faglig frokost førstkommende fredag med den samme overskriften knyttet til endring av eksamen. Vi har lagt ut i chatten en lenke til en podcast som spilt inn om denne tematikken, så det betyr at det flere kilder du kan gå til hvis du ønsker å høre flere som drøfter og snakker om eksamen og fornying av eksamen. Så har vi også, kan vi også minne om at i chatten har vi lagt ut en utlysningstekst vi har gjort i dag. Det altså mulig å søke om jobb i FIX hvis man synes dette spennende tematikker å jobbe med. Vi kommer tilbake med et webinar i april også i regi av FIX. Det skal dreie seg om norskspråklige ferdigheter, og da knytter vi oss til humanistisk fakultet, hvor blant annet språkvitenskapelig og språkopplæringen ligger. Det 25. april. Det altså et stykke inn i fremtiden. Tematikken om eksamen, spørsmålene knyttet til eksamen, vil helt sikkert fortsette. Vi skal si tusen takk til gode bidragsytere i dag, og ønske dere en fortsatt god dag og en god uke. Takk for oss.